Men for å snakke om noe helt annet, for Høyre ønsker å utrede asylmottak i trygge tredjeland i nærområder som en del av et bredt asylforlik. I Stortinget i morgen foreslår partiet flere tiltak som skal raskt håndtere strømmen av asylsøkere mot Europa og mot Norge. I fjor økte antallet asylsøknader til EU, Norge og Sveits med 50% i forhold til året før, og tallene ser ut til å øke ifølge EUs asylbyrå. Mari Holm Lønseth, du sitter på Stortinget for Høyre og er også innvandringspolitisk talsperson, og lanserer altså denne ideen i Aftenposten i dag. Dette med asylmottak i tredjeland, hvorfor er det en god idé? Nå er det rekordmange mennesker på flukt i verden. Det er over 110 millioner mennesker som er på flukt, og da mener vi at vi også er nødt til å se på nye måter og kunne gi hjelp på en bedre måte enn hva vi gjør i dag. For dagens asylsystem, det legger i stor grad opp til at det er noen få som får muligheten til å forsøke å få beskyttelse i Europa, da etter å ha lagt livet sitt i hendene på kyniske menneskesmuglere, og risikerer også livet på veien. Men forklar bare hvordan det skal fungere. Altså, skal man dra rett dit, eller skal de sendes dit, eller hva er det dere ser for dere? Vi er nødt til å se på akkurat hvordan det skal utarbeides i samarbeid også med andre land. Og det er jo det som også er interessant, at det er flere initiativ på det her rundt omkring i Europa. Storbritannia er et eksempel. Danmark har tidligere også forsøkt å få det, men vi ser for oss at det er noe for å få mottak og beskyttelse da i tredjeland, som også gjør at man unngår de her reisene over Middelhavet, sånn at man også søker beskyttelse der i nærområdene. Og på den måten kan vi også hjelpe mange flere på en mye mer effektiv og god måte enn hva vi kan gjøre med bare å ta imot flyktninger hit til Norge og til Europa. Andreas Unneland, fortsatt fra SV, for dem som ikke husker det. Dere ønsker ikke dette velkommen. Hva er det dere frykter kan skje? Dette er et dårlig forslag, og vi er jo alltid åpen for å diskutere hvordan kan vi gjøre asyl- og flyktningssystemet bedre. Det er langt ifra perfekt i dag, men det Høyre foreslår her, og særlig det med at asylsøknaden skal behandles i tredje land, er jo å si at Norge skal innta en lederrolle i versting Europa sammen med Storbritannia og Danmark i et sånn her løp mot bunnen på å lage et dårligst mulig system. FNs høykommissær sier dette er en usedvanlig dårlig idé. Redd Barna frykter for at man vil bryte menneskerettighetene. Den europeiske menneskerettighetsdomstolen stoppet et fly som skulle gå fra Storbritannia til Rwanda. Britisk høyesterett har sagt at man ikke kan ivareta rettighetene. Altså, det her er et usedvanlig dårlig forslag å si at vi skal ikke ta ansvar for disse menneskene. Vi skal rett og slett betale for at noen andre gjør det. Men vi sier jo ikke at man ikke skal ta ansvar for å hjelpe mennesker på flukten. Jeg hører ikke et eneste nytt forslag fra SV til hvordan man skal løse de store flyktningeproblemene som verden også står foran. Og vi kan ikke bare fortsette med den politikken vi fører i dag og forvente at det får et annet type resultat. Og det er jo nettopp derfor også vi peker på at dette er noe vi vil gå videre med. Men det er mange spørsmål som må stilles. Det er mange svar vi må finne. Men dem klarer vi aldri å finne hvis man har et utgangspunkt om at man ikke ønsker å utforske de mulighetene som ligger. Ok, så det er litt vanskelig å gå i detaljene her ettersom dere ikke har dem. Men til det overhørende underland, det er jo, som det blir sagt, det er veldig mange som dør på veien til Europa. Det er nok så vilkårlig hvem som kommer seg hit, om det er de som trenger mest hjelp. Hvorfor er dette asylsystemet noe å bygge videre på i det hele tatt? Det er helt forferdelig med de menneskene som dør fordi de prøver å komme seg til land der de kan søke beskyttelse. Og så er det viktig å si at det er 100 millioner flyktninger internasjonalt nå. 2/3 av de er flyktninger i eget land, og 70% av de bor i et naboland. Det er ganske få som kommer til Europa i utgangspunktet. Men vi ønsker jo et internasjonalt system som gjør at det er mulig å søke og få flyktningstatus, og det heter FNs kvotesystem. Men der har jo regjeringen valgt å kutte. Ja, og det er to forskjellige systemer, men dere vil beholde dette systemet hvor noen skal dra ut på lange, farefulle reiser for å komme til et eller annet land og søke der. Men dette handler jo om, skal man nekte for det som er en helt grunnleggende utgangspunkt i flyktningkonvensjonen, et system vi bygde etter 2. verdenskrig, fordi vi hadde forferdelige hendelser der vi sendte flyktninger tilbake, der vi nektet de å komme til trygghet med de farlige konsekvensene det hadde. For det er en helt grunnleggende rett å kunne søke beskyttelse når man kommer til et land. Det Høyre foreslår er at det skal man da sende til et
annet land for å gjøre det. Og dette snakker om ikke sant, kristne iranere, homofile fra Uganda, kvinnerettsforkjempere fra Afghanistan. Det er jo disse menneskene vi snakker om og sier at de skal ikke vi behandle søknaden til i Norge. Og det synes jeg er en ansvarsfraskrivelse og rett og slett en veldig lav ambisjon for hvordan vi skal behandle mennesker. Du skal få ord igjen, Lønseth, men vi skal til deg først, Per-Martin Sandtrø. Du sitter på Stortinget for Senterpartiet, og dere sier at dere leser forslaget med interesse. Hva er det som er interessant ved det? Altså, generelt så mener jo regjeringen at det er veldig viktig at vi har brede forlik i asyl- og innvandringspolitikken. Og Senterpartiet tok jo nettopp initiativ til et bredt forlik på Stortinget om asylpolitikken i 2015, forrige gang vi hadde en migrasjonskrise. Og nå er jo ikke dette et forslag som er lagt frem for Stortinget enda. Det kommer i morgen. Så som programlederen sa, så er det vanskelig å gå i detalje på det. Men generelt så ønsker vi jo brede forlik om asyl- og innvandringspolitikken. Og så ønsker vi å hjelpe flest mulig på en god måte. Ok, og Arbeiderpartiet har vært inne på denne tanken også i flere år om asylmottak i andre land, og hvorfor er det en god løsning? Altså, jeg kan jo ikke si at Høyre sitt forslag er en god løsning. Fordi det kommer fra Høyre, men hvis dere hadde kommet med det, så hadde du syntes det var en god løsning. Jeg kan jo ikke si at det er et forslag som ikke er lagt frem for Stortinget og er en god løsning. Nei, det kan jeg ikke gjøre. Det skjønner jeg, men tanken på det da, det er i hvert fall noe som dere synes, som du selv sa, var interessant, og da lurer jeg på hvorfor det. Altså, nå har ikke jeg brukt ordet interessant her i dag, men generelt så ønsker vi jo en løsning, løsninger på asylproblematikken, hvor vi kan hjelpe flest mulig på en god måte, samtidig som vi ikke har et system som gir folk insentiv til å legge seg ut på en svært farefull ferd. Og samtidig så må vi jo ta vare på bærekraften i vår egen velferdsmodell også, og sørge for at man ikke tar imot flere asylsøkere enn vi som samfunn har kapasitet til å integrere, som selvsagt er veldig, veldig viktig for at vi skal bevare et godt fellesskap i Norge også i fremtiden. Lønseth, som vi hørte i stad, det er veldig mange mennesker på flukt i verden. Hvis man bare trenger å dra til nabolandet for å søke asyl i stedet for, hva er grunnen til at du, eller hvorfor tror du ikke at det bare blir veldig, veldig mange flere asylsøkere med denne løsningen? Altså det er mange som kommer til å ha behov for beskyttelse, og det er mange av dem som får beskyttelse også. Men det som her handler om er jo hvor mange flere vi også kan bidra til å hjelpe på en mer effektiv måte hvis vi hjelper også i tredjeland. Og da må jeg bare si til det Unneland sa i sted, så argumenterer jo han mot en løsning som jeg eller Høyre aldri har tatt ordet for. Det kan godt være at det er noen mennesker som har noe særlig behov for beskyttelse som ikke kan ivaretas i tredjeland, for eksempel hvis man ikke kan garantere for at man ivaretar skeives rettigheter, for eksempel. Så det her er jo helt åpenbart noen av de spørsmålene vi også er nødt til å se nærmere på. Men ser dere for dere at de skal ha både de samme praktiske altså tilbudet på et asylmottak som de vil ha i Norge, og at det skal være de samme rettsprinsippene som ligger til grunn for behandlingen av asylsøknadene deres? For oss er det helt, selvfølgelig helt grunnleggende at det skal være i tråd med menneskerettighetene, det som man får levert der. Men det er viktig å huske på at det grunnleggende som man skal få gjennom flyktningkonvensjonen, det er beskyttelse fra forfølgelse. Og det er det også man kan bidra til her, da, til at flere kan få i nærområdene, som kanskje da ikke trenger å legge ut på en lang og farefull ferd over Middelhavet. Men det som er premisset til Høyre her, er at hvis Norge da sier at de som kommer til Norge for å søke asyl, de plasserer vi en interneringsleire i et eller annet land. Det er det Storbritannia skal gjøre med Rwanda, og det er det Danmark og ja, men nå sier jo hun at det ikke skal være akkurat sånn, da. Ja, men hun nevnte jo både Danmark og Storbritannia i sted, som de eksempler man ønsker å følge, som den europeiske menneskerettighetsdomstol egentlig har slått ganske hardt ned på, og så prøver Storbritannia å komme seg rundt det. Men premisset her er at det skal da hindre at mennesker legger på flukt for å komme til Europa. Det forutsetter jo da at hele Europa må lage dette systemet, hvis det skal ha noe effekt på den måten. Og er det egentlig ønskelig da at ingen asylsøkere skal kunne søke asyl i Europa i et sånn håp om at det kanskje skal skremme noen mennesker fra å søke beskyttelse. Ta den til Sandtrøen, så skal du få svare, Lønseth. Ja, er det helt... altså, å bevare retten til å søke beskyttelse for personer som er individuelt forfulgt, det er helt essensielt, og det vil selvfølgelig, er veldig, veldig viktig for Senterpartiet å bevare. Det er helt åpenbart. Men var det egentlig svar på det han spurte om? Hva var spørsmålet til Senterpartiet? Spørsmålet var kanskje allermest til Høyre om at dette systemet fordrer jo at alle land egentlig prøver å skremme mennesker med behov for beskyttelse fra å komme til Europa, og det er en ganske dårlig idé. Ok, Lønseth. Det her handler ikke om å skremme folk fra å søke beskyttelse, men det her handler faktisk om å søke for at man hjelper de 100 millioner menneskene som er på flukt i verden i dag. Det er sånn at det systemet vi har i Norge og Europa i dag, som gjør at vi hjelper noen få ved å ta dem imot til Europa, det løser ikke de store migrasjonsproblemene vi har. Så fremfor å lage stråmenn, så synes jeg heller at vi kunne hatt en debatt om nettopp
hvordan vi kunne ha bidratt til å hjelpe de her personene, som det her også kan være et viktig bidrag for å gjøre. Det trengs mange løsninger for å få det til, men jeg tror at hvis vi hadde stått sammen også med Storbritannia, Danmark og flere andre europeiske land, så hadde vi lyktes. Ok, veldig kort til det. Ja, for vi har jo et system i dag som er FNs kvotesystem, så hvis det er det Høyre ønsker at vi skal bygge opp om det, som er jo nettopp de som ikke legger ut på flukt, så burde man foreslå å øke kvoteflyktninger. Det Høyre pleier å foreslå er å kutte i det. Så her taler man med to tunger, og det er ikke en konsekvens i denne politikken. Og nå skal dere se hva som kommer, Sandtrøen, og så skal dere vurdere det i morgen. Enhver sak som blir lagt frem til Stortinget må vurderes grundig på Stortinget. Selvfølgelig. Takk skal dere ha alle tre. Per Martin Sandtrøen fra Senterpartiet, Andreas Underland fra SV og Mari Holm Lønseth fra Høyre.